Flink jente! Har du en si? Å, si hva vi har! Å, du er ikke gøy! Men du, hun var søt! Hun var det søteste! Hva vil du da fast? Ja, men da kobler vi av, da vet du. Hva, vi prøver. Jeg kan figuranten stå stille. Kan du gå bort til det neste spekret, sa? Jeg vil ikke hilse på den andre.